Hei folkens! Premiet skal deles ut til den med ukas beste snusdrømmentips, og Truls og jeg har en ny Hootieheita-reportasje på lur. Men nå nærmer det seg siste frist for å melde seg på energikampen. Jeg holder! Ok. Kaffe! Hvor er dere? Ja! Norges beste familieprogram kommer på skjermen i år også. For at det skal kunne skje, trengs det deltakere. Samle et par venner og meld dere på. Energikampen passer perfekt for alle klimakloke regnmakere som liker å konkurrere, samarbeide, fortelle, og i tillegg kan tenke seg å gjøre alt dette på TV. Påmeldingen foregår her på regnmakerne.no, og siste frist er 22. mai. Regnmakere vet at energi, det er det som får ting til å skje. Og energi kan aldri forsvinne, og det kan aldri oppstå utifra ingenting. Det bare går over i andre former. Jeg bygde en liten sak for å forklare han Truls hva dette betyr. Og hele reportasjen finner du som vanlig under Regnmakerne på TV. Og nå er det klart for kåring av ukas beste snusdrømmentips. Og ukas beste tips er sendt inn av Lukas Svenne. Det er han du ser til høyre i bildet sammen med broren sin. Lukas vant med tipset «Slå av lyset» når man går ut av et rom, og får Regnmakernes turpakke i tillegg til at bildet og tipset hans kommer på TV. Hootieheita ser du på søndag mellom klokka 7:30 og 10, kun på NRK Super denne 17. mai helga. Meld dere på Energikampen, send inn strømsparingstips, så kan dere være med, regnmakerne, og snu strømmen.